Ja, vi er klare for dagens siste oppgave, Egil. Ja. Hva er det du har I hånda? Jeg har et brev. Ja, kan du lese det for oss? Gjem en frukt på kroppen. Du får poeng basert på hvilken frukt du velger. Hvis du klarer å skjule frukten for Atle, tidobler vi poengene for frukten. Ja, så dere skal altså velge dere en frukt. Det går fra ett poeng til fem poeng. Den minste ett poeng, og største fem poeng. Så skal dere skjule den et sted på kroppen. Klarer dere å skjule den for Atle, så han ikke klarer å gjette hvor den Ja, så tidobles poengene som sto I brevet. Og hvis dere ikke klarer å skjule den, hvor du da klarer å gjette hvor den Atle, så får dere bare de poengene som frukten gir. Mm. Jenny, din tur. Jeg tilgir meg selv for at jeg ikke gjettet det. Ja, det synes jeg du skal gjøre. Ja, takk. Det ikke... Det ikke taktisk genialt. Nei. Vi får se da, vet du. Ja. Vi får se hvordan det går med de andre. Ja. Nei. Jo, jo. Nei, nei. Jo. Fy faen. Hva det nå? Det skummelt, dette her. Nei. Men det skummelt, det vet jeg. Ja, det kommer igjen I. Altså, du har et eller annet bak på skulderen. Ja. Nei, du ser ikke det. Nei, jeg tipper at du har den bak på skulderen, på høyre skulder. Nei. Det høyre skulderbladet. Var det riktig? Mener du denne sokken? Du lurte meg, du. Altså, har jeg klart å putte en ananas? Du et konkurransemenneske, det skal du ha. Ja, nå var det tap eller vinn, ass. Ja, det ble jo noen poeng av det. Tida ble sent. Det gjør det. Erik, der din tur. Ja, dette... Jeg synes dere flinke. Takk. Jeg har ikke klart det enda. Det kjempekjedelig på denne siden av skilleveggen. Mm. Når jeg ser hvor gøy det det. Får jeg jo glipp av noe, altså. Det jo litt av en rigger å holde på med. Hva da, mener du? Her kommer den. Snu det. Kan du hoppe litt? Kan du ta armene ut? Ja, det som greia med de armene Jeg må bare tippe et eller annet, altså. Penis. Nå har jeg ikke turt å tippe skrittet på noen av kvinnene, så da går jeg all in på deg. Dette min. Ok, etterbeklager. Gratulerer, mener jeg egentlig. Ja. Ja. Nei, det jo ikke det, da. Nei. Nei. Flott. Fysøren og Tone hadde mistet helt greit. Jeg hadde ikke noe mer, altså. Nei.